be far. Couldn't look you in the eyes. You're just like an angel. Your skin makes me fly. Yeah, I hope. Like a feather in the beautiful world. I wish I was special. Hvem er du? Hva heter du? Mitt navn Steffi. Steffi? Ja. Det der var virkelig fantastisk. Ja. Tusen takk. Det var bare, det traff rett inn i hjertet. Du datt ut, ikke sant? Så kommer du inn igjen, og så reiser hele gjengen seg, og så setter du i gang med ting som kanskje ikke var nødvendigvis det du hadde gjort hvis du ikke hadde dette ut. Og, så, det virket i hvert fall sånn på meg, at det skjedde ting på sparket her. Og det er bra. Det er bra. Du, det er der. Det var bare helt... Altså... Nei, det der var helt... Det var helt... Ja, utrolig nært. Alle har snudd seg. Så nå er det... Vi er rett og slett spente på hvem du egentlig velger å jobbe med.